ser ingenting som, som bør kunne skære seg så fullstendig. Da. Jeg har laget den såpass mange ganger at jeg tror jeg skal komme ned på fotene, faktisk. Oi, nå har jeg fått et kutt I fingrene. Det tidlig. Ja. Mm? Ja, du får ikke noe ekstra poeng på det. Nei, jeg får sikkert trekk. Ja, du må ha litt papir. Ja, da skjedde det som måtte skje, at jeg fikk et kutt fremst på fingertuppen. Blør og egentlig en ja, forferdelig start på teknikkdemonstrasjon. Det som skjer, du superkonsentrert på det du skal si og det du skal gjøre. Du klarer ikke å gjøre begge deler.